alkoholen vår, så ved hjelp av denne og alle disse smarte produktene her, så kan vi da få et meget energieffektivt hus. Og da sparer vi både strøm og penger. Dette her er en liten smarttag, så vi kobler på hovedsikringen. Og hvis du da kobler den til Elko-huben vår, så kan vi faktisk justere forbruket på varmekabler. Varmtvannsberedere kan vi koble til. Elbillading, sånn at vi kan redusere da strømtoppen vår, at vi bruker minst mulig strøm samtidig. Og på den måten får vi ned disse toppene, og da kan vi spare strøm på den måten. Da sparer vi penger. Her har vi en helt ny termostat. Den passer fint inn i Elko smartsystemet. Det ser veldig fin og grei ut den. Den får vi hvit og svart. Så har vi en solskjermingsbryter. Ser ut som egentlig en ganske normal bryter. Men når vi legger den inn på huben vår, sånn at vi får huben til å lese av vindforhold og vær og alt i området, og får den til å styre seg opp og ned automatisk, utifra sol og vind. Her har vi en, skal vi se, vindus- eller dørsensor. Dette er da et energieffektivt produkt. Så når du åpner døren eller vinduet, så kan du få den til å slå av varmen. Da sparer vi strøm. Jo, her har vi faktisk en bevegelsesføler. Så da kan vi få lyset til å gå på når vi kommer inn i rommet igjen. Dette er ikke store saken, så vi kan henge opp i taket. Så kan vi styre både varme og lys. Eller vi kan ha for eksempel denne inne på badet til å slå av og på lyset. Eller i ganger. Så har denne PIR-sensoren, så den ser jo deg når du kommer. Denne PIR-sensoren her har dimmer, så du kan liksom sitte det nivået du har lyst. Og neste gang du kommer inn, så er det det nivået som kommer på. Og her har vi en smartbryter. Trådløs bryter. Ved hjelp av denne så kan vi lage dimminger på to forskjellige kanaler, eller vi kan lage stemninger. Altså vi kan få den knappen til å være når vi går ut av huset, altså borte, feriemodus, så kan vi få den til å slå av hvis det er forskjellige laster vi vil skal være av når vi ikke er hjemme. At det ikke er strøm på vaskemaskinen og sånne ting. Så slår han av alt av varme, sitter de i frostsikringene, slår av alt lyset, og så kan vi ha den knappen som slår alt på igjen når vi kommer hjem. Og så kan vi ved hjelp av disse her sensorene her, hvis vi har trykket den i bortemodus, og denne blir åpnet, så kan vi da få alarm på telefonen vår. Som viser at da er det noe som har skjedd hjemme. Og på kjøkkenet for eksempel, så hadde det vært glimrende å ha en sånn smartstikk. Han kan styre kaffetrakteren din. Ovner kan han styre, så den er litt større enn vanlig. Men du har jo en smartfunksjon, så det er ganske sterk stikkontakt. Men det som vi plugger i her, det er det som er styrt av smartsystemet. Så du kan overstyre med den for å få den på. Eller når vi trykker på bortebryteren, så slår han den av, sant? Om han har vært på. Og vi kan stille tiden på hvor lenge denne skal stå på. Men når vi går fra huset, så vil vi gjerne at sånne ting ikke skal være på da. Her ser du en enkel smartstikk. Den ser jo nesten helt like ut som en vanlig stikkontakt. Eneste forskjell er den lille knappen der, så du kan styre den manuelt med. I tillegg til å styre den på appen. Og her, hvis vi ikke skal bytte en stikkontakt, så kan vi sitte en slik på en helt ordinær stikkontakt, og på den måten gjøre den smart. For da kan vi legge denne til i appen i stedet for. Og her har vi da et relé. Med et sånt produkt som dette, så kan vi gjøre produkter som gjerne ikke er smarte. Og da kan vi velge selv hvor mye vi vil gjøre smart. Vi trenger nødvendigvis ikke å bytte bryteren. Vi kan bare hive en sånn inn. Her er jo en bryter som de fleste kjenner igjen. Dette er da en vanlig smartbryter på av og på. Og den får vi selvfølgelig i andre farger enn hvit. Og her har vi favorittdimmeren min. Den fine ringen med lys her, når den står av. Det er den jeg liker. Og så liker jeg svarte brytere. De er veldig flotte.